derivasjonsregler, og det er ax i nt. Og derivasjonsregelen til den er det her, a gange n, x oppe i n minus 1. Grunnen til at jeg skriver opp denne regelen der på tavla nå atter en gang, er det at den der synes vi burde kunne og ha i hodet. Og da har jeg også lyst til å spørre spørsmålet, i prinsipp, hvordan kommer vi derifra til dit? Det vil jeg at dere skal vite. Hvordan kommer vi derifra til dit i prinsipp? Hvor starter vi hen? Skal ikke gjøre detaljene, men jeg skal vite bakgrunnen for hvordan vi kommer hit nå, for her er det bare en pil. Og det er noe som skjer mellom linjene her. Hva er det vi gjør, og hva er det vi starter hen for å komme derifra til dit? Hva er det vi bruker? Vi bruker definisjonen av den deriverte. Slik at det vi kan gjøre øverst på side 144, så kan vi, her har vi litt plass. Hvis dere ser her, så setter vi en pil ned til den der implikasjonspilen der, sånn som dette. For her er altså definisjonen av den deriverte. Det er lik, og så skriver vi det sånn som dette. Det er limit delta x går mot 0 av f av x pluss delta x minus f av x delt på delta x. Så dette her kan vi skrive opp øverst på side 144. Dette er definisjonen av den deriverte. Og hvis vi ser på det bildet her, så ser vi at den røde linja, det er hva for noe? Er det noen som ser hva den røde linja der er? Den røde linja er gjennomsnittsderiverte i dette intervallet. Det er gjennomsnittlig stigningstall i dette intervallet, når vi ser på en sånn trekant som vi gjør her. Ja, ikke den firkanten vi markerer, men den tilhørende trekanten. Men hvis vi ikke ønsker å finne gjennomsnitt over et intervall, da man ønsker derimot å finne en derivert i et punkt, da lar vi det intervallet her gå mot null. Og det er det dette betyr, at når det intervallet der er en trekanten, om du vil, blir ufattelig liten, da har vi derivert i et punkt. Slik at det som skjer derifra til dit, er det at vi tar den spesifikke f av x'en, setter inn her, og deler på delta x, og så gjør vi et par steg med regning, som vi ikke skal gjøre her. Det er litt teknisk, altså vi utfører en grenseverdi, som det heter, og etter 3-4 mellomregninger, så kommer vi hit. Det er bakgrunnen til denne derivasjonsregelen her, som jeg håper at vi kan ha i hodet. Du må ikke ha den i hodet, for den står jo i formelsamlinga som vi holder på å jobbe med nå. Men det er veldig hensiktsmessig å ha den der i hodet. Og hvis vi da bruker samme regel, så er samme grunn til implikasjonene her på side 144, det er da samme greia. Vi starter fra definisjonen, og det er bakgrunnen for disse reglene. La oss nå se på noen eksempel i stedet for, fordi at dette ble ganske teoretisk. Så la oss se på side 145. Og den første der bare tar jeg på projektoren. Vi så på et eksempel fra side 118 at den totale kostnaden til en funksjon, tk av x, var gitt ved det her. Og da setter vi parentes x her, sånn som vi har gjort før, fordi at det er x'en som er den uavhengige variabelen. Og x'en, man også husker hva x var. Jo, det var antall produserte enheter, eller var det antall solgte iPhone, eller hva det var, jeg husker det ikke. Men det er et antall. Det er x'en som er variabel. Og hvis vi skal derivere den, da ser vi at da går den der
toeren her, den går da ned i henhold til den regelen. For da at i den første leddet her, så er den toer, så skal den ned, og så blir det n minus 1. Så det som skjer da, om du vil, kan du legge på en sånn pil der, for det er det som skjer, at den går ned dit, og så blir det n minus 1. Slik at når vi deriverer den her, så får vi 2 ganger x, og så 150, for det derivert av x er jo bare 1. Og derivert av en konstant er jo 0. For en konstant er jo bare flat, og brattheten eller stigningen til en flat figur er jo 0. Ingen stigning, det er flat. Slik at når vi deriverer den her, så kan vi velge om vi vil bruke denne notasjonen, eller Leibniz-notasjonen, som kan altså også differensialnotasjonen. Og her, når vi bare har en variabel, så ser vi da at den streken oppi her, når det er bare en x, da er det selvfølgelig x vi skal derivere med hensyn på. Men det vi skal lære om senere, hvis vi har flere funksjoner, er flere variabler, for eksempel en funksjon f av x og y, skal vi lære om senere. Hvis vi skriver det her, f av x og y, hva mener vi med dette? Skal vi derivere den med hensyn på x-en, eller skal vi derivere med hensyn på y-en? Det er ikke så enkelt å svare på, slik at derfor så synes jeg i hvert fall i dette tilfellet at det y, da betyr det at ok, nå skal vi differensiere en f-en her med hensyn på y, og ikke x. Det er grunnen til at jeg synes at denne notasjonen er litt bedre, men litt mer å skrive, ok? Men hvis vi dreier seg om bare funksjoner med en variabel, så er det greit med dette her. Av og til bruker vi det, av og til ikke. Vi vurderer litt fra gang til gang. Og det som også, hvis vi ser her, vi ser bare dx, det er en veldig sånn lur måte å skrive det her på. Så er det bare dx her nå, og så setter vi inn den her, inn her nå, og da er det liksom bare dx som står utenfor, og så skal vi derivere den, så dette betyr derivere det som står inni her. Og da bruker vi vanlige regler, og så får vi dette. Jeg vil ta ett eksempel til, og det vil jeg ta på tavla, og det er det som står nederst på side 145, og det er det her. La oss se på det. Der var det, ja. Eksempel. Total enhetskostnad som funksjon av x, det er lik total kostnad som funksjon av x, delt på x. Så det her, om vi vil, så kan vi skrive deftar, for det er overgangen derfra til dit, det er en definisjon og gjelder alltid. Og det her betyr kostnad per enhet. Jeg tror vi snakket om iPhone, var det ikke det? Og det var det aktuelt i disse dager. For en forhandler som solgte iPhone 6, da er det altså total kostnad for den forhandleren per iPhone. Det er å ta totale kostnaden på for eksempel et innkjøp på parti på 500 iPhone-er, for eksempel. Så har de en innkjøpspris, og så deler du på 500. Da får du altså kostnaden per iPhone. Så x her, om vi kan skrive x er lik antall iPhone-er. Det er et antall bare. Altså variabelen vår da, i dette tilfellet. Men dette gjelder helt generelt. Og dette er en definisjonsligning. Og deretter så kan vi sette inn, nå kan vi være spesifikk, så dette gjelder generelt, men nå kan vi sette inn hva TK er. Totalkostnad, som var i dette tilfellet for iPhone-forhandleren, så var den modellert til det her. 150 ganger x pluss 85.000 delt på x. Ja. Her skal det være 0. Bra. 150 ganger x.
Så det vi har gjort her, vi har bare satt inn for TK inn der. Og hvis vi skal, det vi også kan gjøre nå, det bare å benytte oss av den regelen som vi har sett på før, nemlig at A pluss C delt på B, det det samme som A delt på B pluss C delt på B. Altså, hvis det sånn at B-en den samme for alle sammen, for hele greia, så kan vi bare ta B-en, altså fellesnevneren, på hver enkelt av ledda. Så den regelen her har jeg lyst til at vi skal ha i hodet, selv om vi ikke må ha den i hodet. Så det hensiktsmessig å ha den i hodet. For da ser vi at den mot den. Pluss den og den. Pluss 85.000 delt på den. Og da får vi. Så ser vi at da stryker vi den ene der mot den ene der. Den går mot den. Og her kan vi ikke gjøre noe. Slik at da får vi 0,75 ganger x i første, pluss bare 150 som overlever, pluss 85.000 ganger x opphøyd i minus 1. Husk at det var såpass vått her at det er vanskelig å se at 1 delt på x lik x i minus første. Så når ting står i kjelleren, så det samme som variabelen opphøyd i minus. Så minus og kjelleren, det er samme tingen. Men hva grunnen til at vi skriver på den måten? Tror dere når vi nå i neste omgang skal derivere den der? Hvorfor tror du vi skriver på den måten og ikke den måten? Hvorfor skriver vi det slik i dette tilfellet? Ja. Ja, det riktig. Det mye lettere å derivere når alt er på en rad og ikke brøk, for da det på den formen der. For når vi har x i minus første, hvis vi skriver det her da, en del på x, det samme som x i minus første, da ser jeg at vi skal derivere en karen her. Det samme som å derivere en karen her. Når n er hva for noe? Minus 1. Og det er enkelt. Vi kunne også bare derivert den her sånn som det, og bruke derivasjonen av en brøkk, så vi kommer til ganske snart. Men her går det også an å gjøre det sånn som det er, slik at vi slipper å bruke derivasjonen av en brøkk. Men det er fullt mulig å derivere en brøkk, og vi skal ha en regel for det, som dere sikkert har lært om fra videregående, men vi skal repetere den her. Og nå kan vi derivere. For nå tar vi dek derivert av x, og nå tar jeg den her streknotasjon og ikke Leibniz-notasjon, for her det bare nx, og da vi ikke i tvil om hva vi skal derivere med hensyn på. Ja, ok, men så la meg bare ta det, bare for å være helt tek av x dx. Nå har jeg skrevet begge da, her i Leibniz. Og da kan dere jo gjerne gjøre det der kan vi si differensialoperatoren. Det som står her d dx, det den røde. Og så bare setter vi inn i en stor parentes. Her nå. Da bare setter vi inn i en stor parentes uttrykket vårt. Slik at den her ganske lur å se den metoden her, for den forteller oss litt hvordan vi skal gjøre ting her faktisk. Leibniz-notasjon. Differensialnotasjon, også kalt.
For da ser vi at det ddx, altså min huskeregel og den uoffisiell da, så det står ikke kommandiet, derivert, altså derivert med hensyn på x, betyr det her. Derivert med hensyn på x, det den her. Og da skal vi bare sette inn dette, og det fant vi jo nå null ut var 0,75 x pluss 150 pluss 85 1000 x i minus første. Så nå har vi enda ikke utført derivasjonen. Vi har ikke begynt å derivere enda. Men når vi gjør det nå så sakte i et relativt enkelt eksempel, så metoden så viktig at når ting begynner å bli komplisert, så gjør vi det på samme måten da. Det det som så bra med metoden her. Og da får vi her at da deriverer vi den her, og hva får vi da? Derivert av x. Hva en derivert av x? En, ja. Og det ser vi med en gang. For det at når n er 1 og a er 1, så går den ned. Og så blir det x opp i det nullte, og det 1. Så det rett. Så her har vi ikke derivert enda. Nå begynner vi derivasjonen. Det da lik 1, ja. Så da det bare 0,75 som overlever. 0,75 pluss. Hva en derivert av 150? 0, ja, fordi at det konstant, da det flatt. Så vi kan skrive pluss 0 om vi vil. Og så skal vi ta og derivere en karen her. Det blir først 85.000 pluss 85.000 ganger. Og så skal den der minus 1 ned. For det står jo der at vi skal ha minus 1 ned. Vi tror vi skal skrive det her. Så får det litt bedre plass. Så vi ikke kommer utenfor tavla. Utenfor videoen. Da skal vi derivere en karen her. Og da går minus 1 ned. Og da må vi ha parentes. Og så ganger vi med x oppover minus 1. Minus den ene der. Og det lik 0,75 pluss, nei det blir minus, for det pluss og minus gir minus. Og det her blir x i minus 2, og minus 2 det samme som kjelleren. Altså 85.000 delt på x i andre. Nå har vi derivert den der. Det eneste det vi har brukt, vi har gjort to triks da. Vi har, det vi har brukt er den der, denne regelen. Og så trodde vi egentlig at vi hadde en brøk, men det går i en del tilfeller, sånn som her, å skrive om brøken, slik at vi får det på, ja, sånn som du sa helt øverst der, at det blir på ei rekke. Det går av og det går av og til ikke. Hvis det ikke går, og vi må bare derivere en brøk sånn som den står, da skal vi lære neste uke om en derivasjon av en brøk. Og det har dere sikkert lært om fra videregående, men vi skal gå gjennom det neste uke. Så om vi har brukt derivasjon av en brøk på det her, så har vi selvfølgelig fått samme svar. Det er bare en annen måte å gjøre det på. Greit, da tar vi et eksempel til, og jeg tror jeg har lyst å se på det eksempelet på side 147. Så vi går på side 147,
og ser på det eksempelet der, det en fortsettelse av det nå vi akkurat har gjort. Men nå skal vi vise hvordan vi finner optimum, altså et maksimum eller minimum, ved hjelp av derivasjon. Og da skal vi gjøre sånn som vi bruker å gjøre. Vi starter med bare bokstaver og finner et bokstavuttrykk for det. Og etter vi har funnet bokstavuttrykk, så setter vi inn tall. Ok, 147. Der står det følgende. Minimum enhetskostnad, og det her et økonomisk situasjon, så dere økonomer vil kjenne igjen dette her. Total enhetskostnad, fant ut hva dette. Og hvis vi plotter en sånn enhetskostnad som det her, med verditabell, så får vi det sånn. Hvilken type funksjon dette her? Noen som ser det? Hva slags type funksjoner har vi lært om så langt? Det enkleste funksjonen skal til å si det hva for noe? Lineær funksjoner, det rette linja. Så den grei. Det første grads polynom om du vil. For det bare x opp det første. Kan vi se. Nesten som vi skriver opp det her. Eller la oss skrive en liten oversikt på side 47, for jeg tror vi har plass til det. Helt nederst eller helt øverst på side 47 skal skrive bare to små linjer. Typer vi har, funksjoner vi har lært om så langt. Typer, funksjoner som vi har lært. En, f av x er lik ax pluss b. Det en rett linje. Det rett og slett sånn. X sånn som dette, det en rett linje. Det enkleste funksjon. Så har vi lært om f av x er lik ax i andre pluss bx pluss c. Det en sånn type, smiley face eller sad face. Og så har vi lært om tredjegradsligninga, ax i tredje pluss bx i andre pluss cx pluss d. Og den vil gå noe sånn. Og så videre og så videre. Vi har selvfølgelig fjerdegradsligninga, femtegradsligninga og så videre. Men så har vi lært om en fjerde type i hvert fall. Og hva det? Fjerde type som skiller seg litt ut. Hva den fjerde typen som vi har ligninger som vi har lært om i det kurset her? Yes, rasjonale funksjoner. Og det funksjoner som kan skrives som en brøkk. Altså et polynom delt på et annet polynom. Sånn som dette her. Og eksempel på hvordan det typisk kan være, så kan det være noe sånt. Det var ikke helt godt skrevet, men det kan være et eksempel på det. Så dette her en rasjonal funksjon. Kan jeg skrive? Rasjonal funksjon. Så der har jeg ikke tenkt å skrive noe mer i en sammenheng. Dette de funksjonene vi har lært om så langt i detalj, og det har jeg lyst til at vi skal ha i hodet. Første gradsligning, rett linje. Andre gradsligning, smiley face. Tredje gradsligning med en pukkel på. Og hva fjerde gradsligning da? Hvor mange pukler tror dere den har? To, ja. Det riktig. Og så videre, og så videre. Og i tillegg til det, rasjonale funksjoner som kan for eksempel se sånn ut. De litt sånn asymmetriske. Den her på en måte helt symmetrisk og sånne ting. Og den her går liksom bratt opp der, og så mye flatere der.
Og et eksempel på, hvis du ser på det her, hva slags type funksjon dette her? Hva slags type funksjon dette her? Ja. Det rasjonale, ja. Det riktig, men hvis jeg spør spørsmålet, ja, men det her, det ser du som en rett linje. Så det ikke litt begge deler? Altså, det litt rett linje, og så det litt rasjonal. Hva svaret? Det her en mix mellom to ting, eller det bare rasjonal, eller det bare rett linje? Eller det en god mix mellom dem, litt midt mellom? Det, så lenge det en brøkk her, og så lenge du kan skrive det på den formen der, så det en rasjonal funksjon. En rasjonal funksjon kan for vi startet jo fra å vi startet jo herifra. Skal vi se. Litt fort her. Ja, vi startet jo helt nederst her, husker vi. Med denne her. Og her en rasjonal funksjon, for der har vi ett polynom der og ett polynom der. Så denne funksjonen her, den ser vi rasjonal fordi den kan skrives på den formen. Et eller annet lurer oppe der, delt på et eller annet lurer nede der. Og med lurer så mener jeg polynomer. Men det at vi kan gå derifra og skrive det på den formen der. Skal vi se. Og skrive det på den formen der. Som ser ut til å være linjær her, men egentlig ikke helt det på grunn av denne. Så det fortsatt dette som bestemmer det som var, hva skal jeg si, opprinnelig form. Bare vi kan få det på den formen her, så det rasjonal. Og hvis vi nå ønsker å plotte den her, sånn, og det som på x-aksen jo x, antall solgte iPhone'a, og her total enhetskostnad, sånn funksjon av x, så går det en sånn noenlunde sånn, ja, ikke helt bra da, men noe sånt. Og hvis vi da har lyst til å svøre spørsmålet, hvor mange iPhone'er må vi selge for å få minst kostnad per iPhone inn til butikk? Hvor det han på den kurva her? For å få minst mulig, enhetskostnad, den skal være minst mulig, hvor må vi være han da? Den minste kostnaden jo der funksjonsverdien minst. Så hvis vi ser på denne, så ser vi at det bunnpunktet jo her. For her kostnaden bare 655 kroner inn til butikk. Mens hvis vi hadde solgt for eksempel 200 stykker, så vi cirka der. Da har kostnaden per iPhone inn til butikk vært 750. Så den minste kostnaden inn til butikk, vi må ha påslag og sånne ting, sånn som vi hadde snakket om før, men den minste kostnaden inn til butikk, det altså hvis vi selger 335 iPhone'er, og da kostnaden inn til butikk 655 kroner. Skal vi prøve å forstå dette her? Hvorfor det sånn som dette? Hvorfor det ikke bedre å selge 500 stykker da? For det gir jo ja, cirka 700 kroner i gjennomsnittpris inn til butikk. Er ikke bra å selge jo mer jo bedre? Er ikke det litt rart da? Er ikke sånn jo mer du selger, jo mindre pris inn til butikk blir det per telefon?
Nu kan vi spekulere litt I hva det her betyr da, men det kan være sånn at Apple, den bestemmer seg sånn at, ok, vi vil for å lage det her litt kult og lage en hype ut av det, så det ikke sånn at vi pøser ut ubegrenset med iPhone på markedet. Vi heller litt igjen for at det skal være kult og attraktiv for å holde prisen oppe. Så det kan være sånn at, at forhandleren får ikke lov å ta inn til butikk mer enn det Apple styrer, for den kan stå og styre dette her nå. Så det kan være en økonomisk forklaring for at, ja, men hvis du skal ha enda flere, da, da blir kostnaden inn til butikk enda høyere. Slik at det kan hende at Apple styrer dette her fra sentralt nivå, og det kan være en forklaring på, for akkurat vårt tilfelle, på hvorfor den begynner å gå opp prisen per iPhone. Og så visste vi her, hvis vi bare tar inn 100, eller si 150 da, iPhone og selger det, da blir jo prisen per iPhone 850 kroner. Altså veldig mye. For da ser vi det at, ja nå har jeg tatt vekk den her da dessverre, men totalkostnaden, det var jo et eller annet lurri, pluss 85 000 på slutten. Og hva var 85 000 for noe? Noen som husker det? I en økonomisk sammenheng, hva var 85 000? Yes, det var faste kostnad da. Faste kostnad. Og det her inkluderer liksom husleie og arbeidsgiveravgift og alt mulig rart. Så I tillegg til å ha faste kostnader, ha bare butikken I drift og, og ha butikken åpen, koster jo penger. Det koster, har faste kostnader på 85 000, og I tillegg til det, så har vi da det som stod her, som varierende X, så får vi kostnader, jo flere iPhone'er vi får inn, jo større kostnader har vi. Men det her faste kostnader som vi har, uansett hvor mange eller hvor få iPhone'er vi tar inn til butikk. Slik at hvis vi da ekstremt da, bare tar inn en eneste iPhone, da skjønner vi at den iPhone blir ganske så dyr, for at vi har allerede 85 000 kroner I faste utgifter per måned, eller hva det skulle være da. Så hvis vi da bare tar inn den måneden, en eneste iPhone, og selger den, da blir jo kostnaden per iPhone veldig stor. Det blir jo 85 000 pluss inntekts, pluss det det koster inn til butikk, delt på en. Eller sagt på en annen måte, hvis vi tar to da, for å ta noe annet enn en. Hvis vi bare tar inn to iPhone da, I løpet av en måned, så det fortsatt sånn at vi må ha 85 000 kroner I faste kostnader. Derfor, så hvis vi har da veldig få iPhone'er, så blir kostnaden ekstrem langt oppi der. Så her en balanse. På hvilken måte skiller dette punktet seg fra alle andre punkter på grafen opp med I hånd? På hvilken måte skiller dette punktet seg fra alle andre punkt på grafen opp med I hånd? Dette punktet unikt, det skilles ut fra alle andre punkt på hva slags måte. Ja, du oppe der. Stigningstallet null, ja. Men det var rett det du også sier. Men det rett. Stigningstallet null, ja. For hvis vi nå legger på den der linealen vår, og så tenker vi oss at, litt tullete sagt, at vi en maur som går langs kurva her. Så vet du, her jo kjempebratt ned. Kjempebratt ned, altså litt mindre bratt, altså litt mindre bratt. Og der nede, så det flatt. Helt nede I dalen, der det flatt. Og så begynner det å gå litt opp igjen, riktig nok. Men der stigningstallet lik null. Så det punktet her, som vi ofte kaller X-stjerne da, det ikke hvilken som helst X, men det akkurat den X-en der, som gir minst, så bruker vi å si da at X-stjerne, om du vil, lik det antall iPhone'er som bør selges for å minimere kostnad per iPhone
Altså total enhetskostnad. Dermed så kan vi gå da på side 0 i minimum. Men det betyr jo at den deriverte av den der lik 0. Altså for her stigningstallet lik 0. Ja, var ikke helt. Men vi har jo nettopp da funnet ut at den deriverte av den der, den var jo lik 150 minus 85 tusendel på x i andre, var lik 0. Og så skal vi løse den ligningen der. Altså, vi skal løse med hensyn på x stjerne, om du vil. Dette er x stjerne. Ok, hvordan gjør vi det? Vi skal løse med hensyn på x alene. Hva gjør vi nå? Vi skal få isolere x, så det er standardproblemet igjen. Hva gjør vi? Men også ser vi hva vi skal gjøre, for vi skal løse x alene. Hva gjør vi? Vi har det på den formen, venstre side lik høyre side. Eller det vi har det bare sånn, venstre side minus høyre side er lik 0, det vi har. Hva skal vi gjøre? Vi skal ha x-en mutters alene. På ene siden, hva gjør vi? Ja. Ja, vi kan flytte den over dit i hvert fall. Jeg gjør det som en start. Det er jeg enig i. Så vi har 150, så flytter jeg den over, så er minus der. Da blir det pluss på andre siden. 85.000 del på x i andre. Ja, det er rett. Nå da, hva gjør vi nå? Fortsatt ikke x alene. Yes, vi ganger med x i andre. Så hvis vi ganger med x i andre på den siden, og så x i andre på den siden, for det har vi lov til. Det har jeg alltid lov til. Det er bare ligning, så jeg trenger ikke tenke på hva ulikheter og sånne ting. Så da tar vi, ok, gange med x i andre der, og da må jeg også gange med x i andre der. Og det var lurt. Uff da. Og det var lurt fordi at da går den mot den. Da går den mot den. Og så står jeg igjen med x i andre gange 150 lik 85.000. Nå begynner vi å nærme oss her. Hva gjør vi nå? Kvadratrot blir sagt. Det er riktig, men det var ett steg for tidlig. Hva gjør vi? Deler på 150, for vi skal jo ha x mutters alene, og da må vi få vekk den 150. Vi må få vekk den 150. Og da deler vi på 150 på begge sider. For det er jo bare, det vi da gjør, er selvfølgelig bare å dele der på 150, og dele der på 150. Og da stryker vi den mot den, og står igjen med x i andre er lik 85.000, delt på 150. Ok, hva gjør vi nå? Det er x-en vi skal ha alene. Hva gjør vi nå? Kvadratrot på begge sider, for det vi da gjør, det er venstre side lik høyre side. Vi har lov å ta kvadratrot på begge sider. Ja, eller skal vi kanskje si på en annen måte?
venstre side eller høyre side. Hvis du tar opphøyd i en halv og opphøyd i en halv, hva er forskjellen på dette her? Hva er forskjellen på å ta opphøyd i en halv og ta kvadratrot på begge sider? Hva er forskjellen på dette? Forskjellig skrivemåte, ja, men er det noen forskjell? Nei, det er samme ting igjen. Og da ser vi at hvis vi tar da x i andre kvadratrot, eller kvadratrot, da vi tar kvadratrot av 85.000, delt på 150. Og hva er kvadratrot av x i andre? Det er x, ja. Og så det her kalkisarbeid. Og alle tar opp kalkisen nå, for dette må vi klare. 85.000 delt på 150. Nå var det de som gjort noe feil her, ser jeg. Ser dere hva jeg har gjort feil? Dette er ikke 150, det er 0,75 som skal være her. Husker du det? For da var det som den deriverte av denne. Og jo 0,75 minus 85.000 delt på x i andre. Så det skal være 0,75 her. Der. Og så skal det være 0,75. Og så skal det være dele på 0,75. Her, 0,75 skal det være. Så er det 0,75 her. Og så skal det være 0,75 her. Da kan vi regne ut. 85.000 delt på 0,75 kvadratrot. Det må vi kunne på kalkis. Det kan vi komme til å få på eksamen. Er det noen som har svaret? 85.000 delt på 0,75, kvadratrot av det dyret. Er det noen som har fått det? 85.000 delt på 0,75. Så har vi et stort tall. Og så tar vi kvadratrot av det store tallet. 336,65, ja. Da har jeg lyst til å spørre spørsmål. Hva betyr dette der? Hva er 336? Hva er det for noe? Hva betyr det i det virkelige liv? Dette kan vi kalle x-stjerne, om du vil, da. Noen bruker kaller for x-stjerne, noen bruker ikke å gi noen spesiell notasjon. Men hva er x-stjerne for noe? 336, hva er det? Antall telefoner, ja. Men det stopper ikke der. Antall telefoner som... Det er riktig at det er antall telefoner. Men det er som, og så kommer det noe som jeg vil at dere skal fortelle til meg. Hva er 336 for noe? Hva betyr det? Hva er tolkninga i et økonomisk perspektiv? Det er antall avfauna som... Ja, det er riktig. Det er det antallet avfauna som butikken må ta inn til butikk og selge for å minimere... kostnad per iPhone inn til butikk. For å minimere kostnaden per iPhone, så bør butikken ta inn 336 iPhone-er, da gir det minst kostnad per iPhone. Så hvis vi skriver det her nå, så ser vi at det er egentlig det vi har gjort her. X-stjerne kan nesten skrive bare sånn, eller 336. X-stjerne, det er det antall iPhone-er som bør selges for å minimere enhetskostnaden. 336. Og det som bestemmer dette uttrykket, X-stjerne, det som bestemmer det 336-tallet, det er altså det punktet på grafen, der stigningen er lik null. Akkurat der. For
For da vi nede i bunnen av dalen, og da altså enhetskostnaden minst. Så her jeg tror det var 655 eller noe sånt i. Det den minst mulige kostnaden på her iPhone butikken kan få til. Og det skjer dersom de tar inn til butikk og selger ut 336 iPhone'er, da får du minst kostnad per iPhone. Og det bestemmes ved at stigningstallet, altså den deriverte, er lik null. Så da ser vi har en ligning som bestemmer, for det her en ligning, vi har at noe lik null, altså en stigningstall lik null, og hvor mange ukjente har vi her? Hvor mange ukjente har vi? En, to eller tre? En, ja, for det bare x-en som ukjent. Så vi har en ligning, og vi har en ukjent. Hvor mange løsninger det da når vi har like mange ligninger som ukjente? Da det en unik løsning. Og denne her. Da tar vi oss en pause.